HTH tilbyr kjøkken, bad og garderobeløsninger. De har en meget spennende funksjon på nettsiden som gjør at kunden kan teste sin egen smak i kjøkkentesten. Og ut fra dette anbefales din kjøkkenstil til inspirasjon og veiledning. Nettsiden har en god 3D-løsning på tegning av ditt kjøkken. HTH yter god kundeservice og gir gode forklaringer på alle produkter. LFM er en nettbutikk som tilbyr det meste innen modellfly, båter, biler og mye annet av det nyeste innen radiostyrte hobbyprodukter. Dette er virkelig nettbutikken for alle som har en petty smart i seg. Deres profesjonalitet vises gjennom entusiasme og bred kunnskap om produktene. Nettsiden har en innovativ funksjon som gjør at man får opp hele tekniske tegninger, hvor man kan klikke seg inn på alle produkter og deler. LFM tilbyr bra returordninger, yter god kundeservice, svarer effektivt på henvendelser og er raske på levering. Stormberg sin filosofi er å selge sports- og turtøy for hele familien til en fornuftig pris. Stormberg kan vise til en imponerende kombinasjon av presentasjonsteknikker for de fleste produkter. Produktpresentasjonen og variasjoner i denne fremstår som svært troverdig og tillitsskapende i kjøpsøyeblikket. Dette styrker også inntrykket av Stormberg som en meget profesjonell nettbutikk. Butikken har fornyet seg kontinuerlig i løpet av året som har gått, og fremstår som dynamisk og nyskapende.